Hvem er du? Jeg er Olga, og dette er bestevennen min, Oleg. Jeg heter Oskar Fjellstad Bergheim, og i denne filmen her så er jeg hovedrollen, og hovedrollen heter Rikard. Og han tror at han er en stork, men han er egentlig en spurv. Kom igjen nå! Det trodde du var rask! Rask! Jeg skal vise deg rask! Jeg hører du sier det, storebror! Jeg venter! Se på dette! Rikard! Ta banen du kan! Ja, det var helt topp. Nydelig. Det vanskeligste det er nok å gråte. Men jeg har blitt mye flinkere til å le nå. Men gråte, det... Jeg føler ikke at det blir bra. Men de som regisserer eller noe sånt, de er bare kjempebra. Men jeg bare... Nope. Jeg kan føle det. Jeg skal komme meg til Afrika. Raska på nå! Den store innsjøen venter! Jeg skal vise dem hvordan det gjøres. Megalask, stork er på vei! Se på den lille tassen. Med farten hans hadde vi vært i Afrika allerede. Jeg bare stikker og henter familien. Så er neste stopp Afrika.